Hei igjen, hjertelig velkommen til Evangeliesenter TV, til en time med evangeliet om Jesus Kristus. Forbønn pleier vi å ha i disse sendingene, vitnesbyrd pleier vi å ha, Guds ord pleier vi å ha, litt sang og musikk pleier vi å ha. Og det mange av dere som følger oss fra uke til uke, og det synes jeg fantastisk, for mye fine tilbakemeldinger, og det alltid noen nye som ser, og hjertelig velkommen til deg som ser på Evangeliesenter TV for første gang. Du skal i dag få lov til å møte Hedda Hartveit, velkommen. Takk. Og Vidar Hartveit, velkommen. Takk. Jeg har med meg et ektepar som jeg selv har blitt veldig glad i. Jeg vet at det mange av seerne som faktisk kjenner dere igjen, som har sett dere på TV før, som har sett dere i Evangeliesenter-sammenheng, men for mange, mange av dere, så Vidar og Hedda ukjente. Dere skal bli litt mer kjent med dem i dette programmet. Det er to stykker som Herren virkelig har reist opp og gjort noe nytt i livet. Et fantastisk vitnesbyrd, og jeg gleder meg til å ha med Vidar og Hedda på et nytt program. Jeg sitter med mye tilbakemeldinger hver eneste uke, og noen ganger så er det mye glede, noen ganger så er det litt sorg, og denne gangen så var jeg også litt lei meg, for jeg har sett at det flere som ikke kommer gjennom på telefon, og jeg har fått et brev her fra en dame som skriver til meg at hun har prøvd flere ganger og kommer ikke gjennom, men så er det da mulighet til å skrive et brev, og da går jeg gjennom alt som kommer inn, og jeg har satt meg ned og lest om en dame som har gått gjennom flere kreftoperasjoner, og som skriver til meg, men samtidig i sin egen nød, så skriver hun, vær med og be for en ungdom som hun har på hjertet. Og det er sånne ting som både rører meg, og samtidig blir litt lei meg for dere som ikke kommer gjennom. Og da må dere love meg å bruke den SMS-tjenesten, eller skrive mail, eller dere må skrive brev. For alt som kommer inn til oss på Evangeliesenteret og forbønnsteamen, det går vi gjennom. Og vi tar det med hit, og vi ber for det, og jeg har med gjester i studio som er med og løfter det fram for Gud, og hver uke så skjer det under og mirakler, og mennesket blir løst og får en opplevelse av Gud. Før jeg skal snakke mer med Hedda og Vidar, så skal du få et bibelvers fra meg, som jeg hadde på hjertet. Og så får du som er med vanligvis og ber og ser på programmet, være i bønn for dette programmet også. At det er mange som slår på og ser, og som skal få høre vitnesbyrdet om hva Jesus har gjort for Hedda og Vidar. Det står i salme 37. Gled deg, Herren, så skal han gi deg det ditt hjerte trakter etter. Sett din vei i Herrens hånd, og stol på han, han skal gjøre det. Han skal la din rettferdighet bryte fram som lyset, og din rett som lyset midt på dagen. Vær stille for Herren, og vend på ham. La ikke din vrede opptennes over den som har lykke på sin vei, over den mann som setter i verk onde planer. Avstå fra vrede og la harme fare. La ikke din vrede opptennes. Det fører bare til det som ondt er. For de som gjør ondt skal utryddes, men de som venter på Herren skal arve landet. Om en liten stund så er den ugudelige ikke mer. Ser du etter på hans sted, så er han borte. Men de saktmodige skal arve landet og glede seg ved mye fred. Jeg fikk denne salma litt i mitt hjerte, for jeg så for meg og tenkte før denne sendingen, så har det ligget på hjertet litt dette med relasjoner. Det er mange som har mange brutte relasjoner. Det er mange som har opplevelser av mennesker som har gjort deg noe vondt, som har sviktet deg. Og da er det sånn at noen ganger så prøver harme, bitterhet, vonde ting å ta hjertet vårt. Og det gjør noe først og fremst med deg. Og jeg kjente at jeg skal oppmuntre deg til å la det fare. La det bli, la det ligge, legg det på Gud. Så kommer han til å rette opp igjen de relasjonene. Det har ligget så tungt på meg flere dager, så jeg måtte bare få si det. Du som sitter og ser på, du som har på dette programmet, som kjenner at ja, jeg har blitt så såret, mennesker har gjort meg så mye vondt, det har vært så mange ting, og jeg sitter med brutte relasjoner. Sett din vei i Herrens hånd, for en kort tid, så vil de som står deg imot, kanskje få lov til å herje og stå på, men så kommer det en tid hvor det blir ryddet bort. Vi setter vår vei i hans hånd. Jeg synes det var en fin innledning til dere to, som jeg gleder meg til å ha med. Jeg får si velkommen igjen, for det å begynne med gjenopprettelse, det passer fint, Hedda, når jeg har med dere to. I dag så er du assistentlærer på restaurant, og nå glemmer jeg nesten ordet hver gang. Hva er det du egentlig er? Assistentlærer på restaurant og matfag på Østerbo videregående skole. Og det er fantastisk, for historien begynner ikke helt der, den begynner for 2-3 år siden? Ja, litt 2 år og 3 måneder siden, eller ja. Noe sånt. Ja, da var det ikke så mange som hadde tro på at du skulle ha en sånn jobb, Hedda. Nei, da var jeg rimelig ødelagt. Jeg veide 48 kilo, og var, ja,
rusmisbruker, sprøytenarkoman. Ødelagt alt av relasjoner til familie. Hadde, ja, hadde mistet hus, jobb, unger, alt. Og sto plutselig helt på bar bakke. Og jeg og Vidar hadde jo prøvd i noen år å få en plass sammen. Mm. Noe vi ikke fikk fra det statlige, offentlige. Jeg fikk 3 måneder på statlig institusjon. Og de da satt Vidar i fengsel. Og når du da har 3 måneder, så du er ikke rusfri. Nei. Altså, du er... Nei, du kan kanskje få en liten pause frem. Du får en pause, men du har ikke en ubesjans til å klare deg videre. Du må ha noe mer. Og da var det ingen andre som tok imot oss sammen, annet enn Evangeliesenteret. Så når jeg var på statlig da, så skaffet jeg vel Vidar en plass på Evangeliesenteret. Og det er vel akkurat 2 år i dag siden han dro inn hit. Nå er dere gift, det var dere ikke da? Nei. Jo, når vi dro inn, ja. På å si det sånn, jeg slapp ut. Når jeg slapp ut fra fengselet, og kom da med tog til Oslo, så var det en som sto klar og ventet på meg. og holdt meg da under strengt oppsyn. Ei som heter Hedda, ja. Til vi da var litt gift, 2 dager etter. 2 dager etterpå. Ja. Og Hedda la seg jo inn igjen, eller reiste jo inn igjen. Hun var jo da på dette statlige eller sykehuset i Moss. Mm. Og jeg blir vel som en gjerne blir. En blir veldig Albert Aaberg. Og så en skal bare, og begynte så smått å ruse meg litt igjen, og skulle bare, og var egentlig på telefonen med da Ola Holmen og de som jobber da på inntaket i Porsgrunn. Sånn annen hver dag eller noe sånt. Og jeg hadde stadig nye unnskyldninger for at jeg ikke, det var bare det måtte ordnes, og det måtte på plass. Og så det ekteskapet vårt, det holdt på å bli veldig kort. Ja. Hva kom det seg at du bestemte deg for å gifte dere midt oppi dette her? At vi elsker hverandre. Ja. Det er jo en forutsetning. Ja, så bra. Men også klart det at med tanke på at vi skulle inn på Evangeliesenter, og vi ville gå denne veien sammen. Ja. Det har vært veldig viktig for oss. Det er jo det vi har prøvd å jobbe mot tidligere, at vi skulle få hjelp sammen. At ikke, det ble sånn når Hedda reiste inn, at jeg var igjen ute. Jeg fikk jo... Så kommer jeg ut igjen da, så sprekker jo jeg igjen, hvis han da er ute. Ja. Det blir bare en sirkel, egentlig. Og jeg ville jo til Evangeliesenteret. Det har jo noe med min tro, min... Ja, for du var, selv om du levde i rus, og det opplever jo mange ganger, Hedda, at... Mange med der ute som sliter, som kanskje har et gjennombrudd, tror på Jesus. Men så havner man tilbake igjen. Altså, jeg har jo trodd på Jesus siden jeg var liten. Altså, jeg har jo troen min og ble frelst ung. Og... Men så skjer det ting i livet ditt som gjør at ikke du håndterer livet. Du mister fotfeste, og så... Altså, Jesus er der, Gud er der, du har den, men... Jeg skyver det vekk. Jeg velger å ikke, men samtidig så vet jeg at det er noen som har holdt hånda over meg. Det hadde jo aldri gått så bra med meg ute i rusen heller, hvis ikke jeg hadde hatt noen som har holdt hånda over meg. For dem som ser på, og som ikke vet hvordan et liv i rus er, begynn med deg først, Hedda. Hvordan er det mørket der ute? For det er et mørke. Jeg er ofte på gata i Oslo selv og møter mennesker i den dypeste nød. Det er ikke mye lys. Nei, altså, du mister jo alt. Du mister, og det viktigste, du mister respekten for deg selv. Du mister... Altså, du har ikke noe verdi i hverken egne øyne eller andres øyne. Altså, du blir rett og slett... Du er en belastning for samfunnet. Du er... Altså, du har på en måte ødelagt familierelasjoner. Noe som er forståelig. Du har skuffet og ljugt. Du har... Ja. Svikta alle rundt deg. Du vet jo det selv. Du kjenner jo på det. Og så, hva er fremtiden din da? Hva er håpet ditt da? Du har ikke noe. Du er et null, føler du. Ja, men, og du har ikke noe. Du sitter her, du har ingenting.
Det eneste du har å holde deg fast i, det er rusen. Kjenner at det er et sterkt møte det her igjen. Jeg har treffet dere før og vært mye sammen med dere, men jeg synes det er et sterkt møte hver gang, for dere er så ærlige. Det kommer så fra hjertet. Og Vidar, fra deg så var det jo sånn at jeg må jo bare si takk for at dere er her igjen og deler og forteller. Jeg tror det skal gi håp til mange. For deg, Vidar, så var det også en reise med mange år med rus, men du ville vel egentlig ikke ha så mye med tro å gjøre når du møtte var vel ikke helt der? Nei, jeg var ikke det. Og dette er ting jeg har tenkt veldig mye på de siste par årene. Og ting dukker opp, og jeg begynner å forstå kanskje hvorfor det har vært som det har vært. Når jeg var 8 år gammel, så fikk jeg en bror. Og når du er 8 år gammel og du skal få en lillebror, så har du... Du danner noen forventninger. Du lager deg noe. Altså, jeg skulle lære han å sykle, vi skulle sparke fotball, det skulle liksom... Så får jeg en bror som er multihandikappet, som egentlig ikke skulle ha overlevd. Når han ble født, så fikk jeg beskjed om at okay, ble han en måned. Ble han et år, så hadde han blitt veldig gammel. Olve ble 25 år gammel. Jeg tenker det at da som 8-åring, en har begynt å lære på skolen om dette med Gud og Jesus, og en bestemmer seg for at en er sint på Gud, rett og slett, og vil ikke ha noe med han å gjøre, for det var ikke sånn ting skulle være oppe i mitt hode. Etter hvert, når en også da kommer inn i konfirmasjonsundervisning, og presten som hadde den med oss, står foran og sier det at det å få et handikappet barn er straff for fedrenes synder. Altså, og jeg tenkte at, nei. Jeg er oppvokst i et hjem med utrolig mye kjærlighet. Utrolig mye kjærlighet. Men det har ikke vært et kristent hjem. Det har det ikke. Og, nei, jeg bestemte meg for at det finnes ikke noe Gud. Det finnes ikke så mye godt i denne verden. En kunne se på nyhetene, det var... ja, det er krig, det er... En tenkte at det finnes ikke så mye godt i denne verden. Og når jeg da jeg havna ut på når jeg var passert 30. Jeg levde et normalt liv, to unger. Altså... Når jeg var 25, så hadde jeg to unger, jeg hadde et fagbrev, jeg hadde Mercedes, jeg hadde enebolig, jeg hadde alt. Men så kom det da etter hvert en skilsmisse, og jeg tydde til rusen. Jeg tenker at kanskje hadde jeg ikke gjort det, så hadde jeg vel antageligvis ikke suttet her i dag. Jeg hadde ikke vært i livet. Så rusen ble på en måte noe som holdt den i livet, og så ballet det på seg. Og plutselig så bodde jeg på gata i Oslo. Jeg sprøyte narkoman, kjeltring. Helt fra faktisk et ganske, som vi vil kalle det da, fireliv, eller et normalt liv med familie, barn, og så begynte med rett på ganske tøffe ting. Ja, altså, det har jo vært... alkoholen har jo vært der ifra en bong. En begynte forholdsvis ung med cannabis. Men det var først da etter en skilsmisse, og det bildet som jeg hadde dannet meg opp i hodet mitt, at hvordan ting skulle bli. Det bare rakna og forsvant. Og det blir vel litt sånn at når du står og ser deg selv i speilet, så ser du den personen du hater mest. Mye selvforakt. Mye selvforakt. Og en prøver å straffe seg selv. Og plutselig så går en over i grenser, og der det var ikke lenger jeg som styrte rusen, men det var rusen som styrte meg. Problemet er jo det at en er nødt til å ha gått over den grensen, og en må nødt til å har kommet på andre siden av han og snur seg og ser bakover
for å klare å se den grensa. Mm. Så en dramatisk historie, egentlig. Men så var det tilbake til dette med evangeliesenter og tro. Ja. Fordi at jeg skulle ikke inn. Jeg hørte mye rart om evangeliesenter generelt, ute i miljøet. Hva var ryktet om evangeliesenteret der ute? Nei, altså jeg har bodd i Halden, og i miljøet i Halden så var liksom det sikreste stedet den gang, det var det folk som påstod å få tak i uansett hva stoff du ville ha, det var på Østerbo. Og da, oppe i mitt hode, så det var i hvert fall ikke et sånt sted jeg skulle være. Nei. Der de ropte halleluja, og så var det rusing overalt. Så Østerbo skulle jeg i hvert fall til. Ikke til, ja. Mener jeg. Ja. Men nå var det jo der jeg havna. Eller vi havna. Etter hvert. Jeg husker jeg skrev og la ut på Facebook på vei til Porsgrunn, til inntakssenteret, at jeg skulle inn og gi evangeliesenteret en innføring i Vidars evangeliet. Ja vel. Der var jeg. Ja. Men så kom jeg da til Østerbo. Og jeg husker jeg hadde vært der i en dag. Og jeg sitter ut forbi der, og så kjenner jeg på den roa som jeg fikk opp i hodet, som jeg fikk i kroppen. Og jeg tenkte at dette er ubetalelig. Jeg har aldri kjent en sånn ro før. Bare ved at du kom inn på Østerbo? Bare ved at jeg kom inn på Østerbo, ja. Mm. Men, og jeg tenkte det at de får tale i tunger og skrike halleluja så mye de vil. Men her er det bare å bite seg fast. Så for de holder på disse her, ja. En ser jo på dem at de er litt mindre begaver, kanskje. Hvis jeg kan bruke det ordet. Og nå er jeg en av dem. Ja. Det er jo det som... Det er vel litt sånn Gud jobber, ja, tenker jeg. Tenk på det. Ja, vi skal få høre litt mer, fordi i dag så fortalte du meg at du, og da er vel ikke det noen hemmelighet, at du faktisk fra to-tre år siden, var helt ute, og var i det livet du var. Nå også, sammen med kona di som jobber på Østerbø, skal du selv begynne som miljøarbeider, som ansettelse som miljøarbeider for det som da er andre som kommer inn i like stor nød. Jeg synes det er fantastisk å ha dere med, og jeg gleder meg til å høre mer. Dere skal få litt musikk, for jeg vet det er mange av dere som har lyst til å ringe inn og sende en sms, og vi skal være med å be for dere som ser på. Vi skal være med å be sammen, og Vidar og Hedda skal være med og også løfte fram bønneevner, men før vi går litt mer videre med dere, så skal vi få litt rande musikk, og så er vi ganske straks tilbake. Jag borde tänkt på hur jag levt. Men
Før musikken, Vidar, så var vi fortsatt litt på din historie og litt på din vei inn I Evangeliesenteret, hvor du nå da skal begynne som miljøarbeider etter å ha vært der ute I 2 år. Hva var det som gjorde, og hvordan bestemte du deg for at Jesus Kristus, altså frelsen, for jeg ganske konkret på disse programmene, for jeg sier, skal jeg gi folk der ute håp, så må jeg gi dem det håpet som Altså, det å få lov å komme inn på et sted som Evangeliesenteret, som Østerbo. Vi har samlinger 2 ganger om dagen, en på morgenen og en på kvelden. På morgenen med forkynnelse, litt bibelundervisning, sånne ting, og på kvelden da med vitnesbyrd. Og det å få lov å se og få vassa I ja, hva skal jeg si da? Altså, folk vittner om hva Gud har gjort I deres liv, hvordan de har reist dem opp. Og etter hvert, altså, jeg har jo en fantastisk kone her, som selv når vi var ute I rusen, hun spurte om jeg skulle være med på kirka på søndag, og jeg holdt på å le meg ihjel. Og jeg hadde masse argumenter på hvorfor dette her bare var en eventyrbok. Og alle disse her buda som var umulig å klare å holde. Og så har jeg da Hedda som sa til meg, ja, men størst av alt kjærligheten. Og da må jeg spørre Hedda, fordi alle som ser og jeg har bønneemner, jeg har så mange jeg kan fortelle deg som ber for sine. Ber for en sønn, ber for en datter, ber for en mann, ber for en kone. Du hadde en mann som overhodet ikke ville ha noe med det å gjøre. Men du hadde tro du ville dra han I kirka, og du hadde tro på at det skulle bli bra, du. Ja, Gud hadde tro på at det skulle bli bra. Det var der du hadde troa di. Gud hadde tro på at det skulle bli bra. Hver gang ting, altså når du lever sammen I rusen, så det et turbulent forhold.
Det er mye svik, det er mye leven, det er mye som ikke er bra. Og hver gang jeg bestemte meg for at nå er det nok, nå orker jeg ikke mer av det her, nå vil jeg gå, så var det noe som holdt meg igjen. Det var noen som sa til meg at ikke jeg kunne gå fra for videre. Altså, han trengte meg. Og ja, det er... Så hatt jeg blitt, jeg skal vel ikke takke Gud for. Det, ja. Så, nei. Det står noen vers om at Herrens veier er uransakelig. Akkurat i dere tos tilfelle så tror jeg det er veldig tydelig. At det har vært en vei i dette her som synes, men man ser det ikke før helt etterpå. En gjør ikke det. Og jeg kan se det nå i ettertid. At jeg har vært langt nede. Jeg har vært så langt inn i det mørke at det. Og så kan jeg se på det at det jeg gjorde, det var det at jeg dro Hedda med meg ned i det mørke. Og jeg tenker det er fantastisk at hun ikke bare slapp taket i meg. Og på en måte redda seg selv. Men at, ja, at Gud la henne på hjertet at jeg ikke ville klare meg, at jeg trengte henne. Jeg kom litt inn på ditt møte når du kom inn på Østerbo. Så kan det være noen som ser på disse programmene også som ikke alltid har et like nært forhold til troen. Til hva Jesus Kristus og frelsesverket helt konkret gjør med en. Du får fortelle litt, Vidar, ditt møte, eller hvorfor du bestemte deg, og hva som gjorde at du tok et valg etter at du hadde kommet inn. Jeg ser jo etter hvert det at alle de fordommene som man har hatt, at ikke det var noe hold i dem. Og det å klare å tro på at størst av alt er kjærligheten. Og det er jo det som er, altså det å komme inn på evangeliesenteret og få lov å se at alt ifra bestyrer og nedover har jo gått veien før meg. Og jeg tenker det at skulle de klare det, så hvorfor skulle ikke jeg? Men jeg har jo også hatt den, jeg har jo vært inne til statlig behandling eller til annen behandling tidligere og sånn. Men jeg har prøvd å gjort det i egen kraft. Ting har vært på hvite knoker, og da... Går det ikke? Nei. Du må gi hele hjertet. Du må jo gå helt inn med det. Si litt om det, Hedda, for jeg er sikker på noen som ser oss i dag, kanskje noen som sitter i en fengselscelle, noen som sitter på et sykehus, jeg skal fortelle etterpå en tilbakemelding jeg fikk her fra noen som er på et sykehus, som kanskje får inn denne sendingen, som er i en håpløs, fortvilet situasjon. Du må jo egentlig bare, det er et valg du må ta. Jeg vil. Og så, Jesus, hjelp. Altså, det er vel... Det er ikke så mye mer enn det, egentlig. Du må endre alt. Altså, det har jo vært noe av det tøffeste. Altså, jeg har måttet jobbe med holdningene mine, jeg har måttet jobbe med tankene mine, jeg har måttet jobbe med hva fyller jeg meg med? Hva ønsker jeg å fylle livet mitt med? Hva ønsker jeg å... Hva skal jeg gjøre i fritiden min? Skal jeg sitte og se på... Altså, den første tiden på Østerbo. Jeg satt og så på masse dårlige serier. Jeg fora meg med det. Det var noe som var kjent for meg. Det var noe trygt. Etter hvert så fant jeg ut at det dro meg jo bare ned. Så begynte jeg å endre den biten her. Jeg begynte å fylle meg med... Altså, å bo på Østerbo. Du bor midt... Altså, det er under som skjer hele tiden. Folk kommer inn og blir frelst. Altså, vi er kjempeprivilegierte som har det så tett på oss. Vi har egen kirke der, vi har drøssevis av møter og turer vi kan dra på som er i kristent regi. Og det finnes jo ikke noe bedre. Så, det skaper tro. Ja, det gjør det. Man må endre, man må ta et valg. Det er egentlig et veldig enkelt valg. Du må gi hele hjertet ditt til Jesus, så får du alt. Ja. Så enkelt, men så vanskelig. Ja. For det at vi har jo, det ligger i vår menneskelige natur, at vi har noe vi vil holde fast i. Noe av det der gamle, men det som vel har ført oss, altså for 2 år siden så kom vi inn som beboere. Hedda er nå da lærer. Jeg skal begynne som miljøarbeider.
Jeg får også lov å ha gjort noen måneder, så jeg har vært en del på skolen som sjåfør og som vaktmester, og jeg får lov også å se og være med og hjelpe folk fram. Og det å få lov å være med og jobbe på skolen er jo en... Altså, vi ser de kommer inn, og de da klarer å holde seg der i 2 år og fullført. De får en utdanning. Altså, eldste eleven min er 58 år. Tenkte jeg det. Han får en utdanning. Altså... Hvor livet bare har vært rus og elendighet. Ja. Og den der endringen. Kjære Jesus. Å få lov å følge de hele veien. Det gir jo meg... Det er jo... Det har vært alt. Det ville jeg aldri vært foruten. Altså, det blir jo som barna mine, på en måte. Altså, få lov å følge de hele veien fra de begynner på skolen til de går ut og tar eksamen og skal videre ut i lære. Jeg kjenner at tårene trykker seg på for hvilke mirakler. Vi har et slagord hos oss, jeg kaller det slagord, jeg som heter «Ennå er det håp». Og vi hører om mennesker som kommer inn altså, i 50-årene og kommer seg ut av et rusliv og får et nytt håp. Vi har et blad som heter «Ennå er det håp». Det må du få abonnert på, ringt inn og bedt om å få hvis ikke du har det. Hvor vi forteller alle disse historiene. Det er ganske mektig stert. Ja, det er det. Og hvis jeg kan få lov å dele et bibelvers. Gjerne, Vidar. Det står i 1. Samuels bok, 2:8. Og der står det at han reiser den fattige opp fra støvet og løfter tiggeren opp fra askehaugen for å sette dem blant fyrster og la dem arve herlighetens trone. Ja, tenk på det. Og dette her, det ser vi og går i hver dag og ser det at folk blir løftet opp. Og så tenker jeg at for meg når jeg leste dette bibelverset, og jeg må si det at jeg så arven til evangeliesenteret i det. Jeg så Ludvig som ble løftet opp, og at Norges lover ble endret for at han skulle få lov å komme inn til kongen og få kongens fortjenestemedalje. Ja. Og dette her får vi lov å gå i være en del av hver dag. Altså, vi er jo skrevet ut fra senteret begge to. Vi leier et hus på Østerbo av evangeliesenteret. Men vi prøver jo å være en del av miljøet. Og kunne få lov å peke på. Det er ikke alltid så lett når en føler, når det stormer som verst rundt den, og klarer å se den endringen som en går i. Da kan det kanskje være greit. Det er lettere for oss å stå utenfor og se at dere kan kunne peke på sånn var du den dagen når du kom inn. Hvordan er du i dag? Ja, det er en fantastisk endring. Og jeg må si at jeg kjenner jo håpet. Jeg kjenner jo at dere peker på han som gir håp. Og jeg synes dere også er inne på noe viktig. Det er noen valg. Det er noen valg mennesker må gjøre. Og noen sitter... Du skal ikke ha noen fordømmelse. Det, for deg som er i Kristus Jesus er ingen fordømmelse. Men det er 2 ting som ligger meg litt på hjertet. Det ene er at det valget det er faktisk hva du bruker tida til, hva du fyller deg med, og hva som får tak i hjertet ditt. Det er ikke lite viktig. Det er veldig viktig. De som sitter og ser på, som er der ute nå, som har det sånn i sitt hjerte at ja, jeg har faktisk kanskje ikke gitt meg helt over, jeg. Kjenner alltid at vi skal gi en liten utfordring, fordi det er det løsningen er. Det er der det ligger, at du er villig til, ja, kanskje har du satt håpet ditt i at ja, pengene mine, de skal vare og rekke livet ut, eller jobben min, eller familien, eller hobbyen min, eller som du sier, TV-en sto på fra morgen til kveld, det var det eneste du hadde. Gi deg en mulighet nå til å gjøre et valg, et kvalitetsvalg i hjertet ditt, og si at ok, hvis det er sånn som disse sier, så skal jeg gi Jesus en mulighet og en sjans. Kan ikke du være med, kan ikke du be litt, Vidar? Også, det er en bønnesending, og vi skal gi deg som ser på en mulighet til å være sammen med oss nå. Og alle dere som ser, vær med og be om at noen som ser denne sendingen i dag skal få et nytt liv. Få et forvandret liv, og så må du gjerne også ringe inn til oss og si fra, så vi kan få noen gode nyheter, som vi også hele tiden gjør. Bare del litt fra hjertet ditt, Vidar, og så leder oss igjen en bønn for alle de som sitter og som har det tungt der i mørket. Ja.
takker deg, Jesus, for at du er med oss. Jeg takker deg for at du hører våre bønner. Og jeg ber deg om at du ser de som sitter og ser på denne sendingen nå, og som er villige til å gi deg ikke 50%, men 100% av seg, sånn at du kan bli Herren i deres liv. At du kan være den som løfter de opp. Du kan være den som gir de i mot til å gå inn i de tingene som ligger foran de. Du kan få lov å være den som retter opp de brutte relasjoner de er i. Og jeg takker deg for at du er livets lys, du er verdens lys. Du er den som kan trenge inn til de som sitter i mørket og lyse opp hverdagen deres. La ditt lys få lov å komme innanifra hos dem. La de få lov å kjenne det at hvor høyt du elsker dem. At de er dine barn. At du er den som leder oss på veien fremover. Du er legenes lege. Du er den som kan gå på innsida og rette opp alt som er vrangt. Det kan du gjøre rett. Jeg takker deg for det, far. Jeg takker deg for at du er vår ledestjerne. Amen. Amen. Takk skal du ha, Vidar. Du får litt fin musikk, og så er vi straks tilbake. Jesus, det evige navn, som ingen utslette kan. Et lys som skinner i verdens mørke. Alene det ga oss fri, brøt lenker og satt oss fri. Til ham vi vender vårt tak tilbake. Synger ut. Jesus alene er redningen. Synge ut min sjel. Vis navnet Jesus i all evighet. En dag skal vi bøye kne, ansikt til lands. Se,
Før musikken så ba vi en bønn om at Herren skulle møte de som trenger et møte med han. Og så leste du et vers, Vidar, som jeg synes var litt artig og litt fint, fordi du leste om at Herren reiser den ringa av støvet. Noen ganger så har jeg sett for meg at han finner en mynt i søla, så tar han det opp, og så pusser han det, og så begynner det å lyse, og det ser at det er en sølvmynt, en gullmynt. Og for dere to så er det jo faktisk litt tilfelle, Hedda, fordi det er jo litt morsomt da, med det livet du har levd, og der hvor du følte deg ingenting, og alt var mørkt, alt over, så har du faktisk vært med å servere kongen. Jeg har ikke servert nesten. Kongen. Nesten. Jeg har lavt mat til kongen og til kronprinsparet gjennom skolen. Så elevene mine har faktisk servert både kronprinsparet og kongen. Når var dette? Hva var det for en slags anledning? Det var vel to anledninger. Det ene var kongen som skulle på en åpning på Saugbruks i Halden. Og det andre var i forbindelse med noe på e-smart, hvor kronprinsparet var. Og da har skolen og elevene fått lov til å være med restauranten i Halden som heter Kurtisen, og få lov å servere og lage mat til kongen og kronprinsparet. Så det er jo... Det kjenner jeg en ganske oppreisning, ja. Det er ganske fantastisk. Det var liksom ikke det man tenkte på for noen år siden, at man skulle lære elevene hvem man skal servere først og kongelig etikette. Nei. Det var ikke det du tenkte på for 3 år siden. Nei, så det er liksom... Ja, det er stas. Det er fantastisk. Alle dere som ser på oss, og jeg pleier jo noen ganger å si, vi ber jo for dere, og vi skal være med og løfte opp bønneevner, og dere kan også få lov til å være med og be for Vidar og Hedda i det livet som de har, som ektefeller og i tjeneste på Østerbo og for familie. Jeg tenker også det at hvis folk kan ha med elevene som går på Østerbo videregående skole, har de med i bønn. Altså folk kommer fra gata, som det er sagt her, og begynner på et skoleløp, 2 år. Mm. Men at de trenger nok, det er mange som trenger forbønn. Mm. De trenger å bli løftet opp, og de trenger å på en måte få den styrken og troa på seg selv til at det her nytter. Så det er jo også litt stas. Når jeg plutselig fikk høre her for litt siden, kommer en av elevene mine og sier at du er forbildet mitt. Sier du det? Og den følelsen at noen kommer og sier det er liksom ikke det jeg tenkte på meg selv som for noen år siden, forbildet. Så det jeg har gjort er å ødelegge livet mitt. Så har Gud... Nå får du lov til å gå foran og være. Ja. Som Bibelen sier. Man blir jo stolt. Ja. Ganske rørende. Fantastisk. Jeg tror og jeg håper, og det er jo noe av det som er grunnen til at jeg har valgt å lage programmene sånn at vi har med disse vitnesbyrdene, fordi vi får jo inn alt av forskjellige sykdommer, alvorlig sykdom, og det er mye lidelse. Men jeg blir mer og mer klar over, og jeg får mer og mer tro, og jeg blir mer og mer overbevist. Du kan si, ja, jeg trodde på Gud, jeg trodde på Jesus før jeg begynte å lage disse sendingene for snart 2 år siden. Men jeg kan fortelle dere det at troen blir ikke mindre av å sitte og høre disse vitnesbyrdene. Og det er jo som dere sier, dere lever i det. Dere lever blant vitnesbyrdene hver dag, og det gir tro. Så vi får jo bare si det sånn også. Det kommer jo et landstevne, det kommer en bønn- og lovsangskonferanse. Kom ut til Østerbo, vær der ute, kom ut og vær med i den atmosfæren. Ja. Altså vi opplever nesten ukentlig at det kommer folk, nye beboere inn, og det første de snakker om er den freden som er der, den ånden som er på Østerbo, ubetalelig. Fantastisk. Nå skal jeg gjøre noe som jeg ikke hadde planlagt på forhånd, men som jeg tror kan være en åndens gjerning. Og det er faktisk at jeg skal få med alle dere som ser på, og jeg vet det er mange. Vi snakker om hundreder og tusener som også er med å be. Noen av dere er kanskje ikke så familiære med å be og vant til å se på kristen TV, men alle dere som ber. Jeg får mye tilbakemeldinger at vi er med deg og be, Aril, i sendingene. Jeg skal ta dere på alvor nå. Nå skal vi be for Østerbo. Og så skal vi ha et stort bønnemøte i et par minutter nå, hvor vi skal velsigne Østerbo, stevne som kommer til sommeren, skolen hvor du er lærer, alle du skal være miljøarbeider for, Vidar. Jeg skal be litt først, og så må gjerne den av dere som kjenner det, be fra hjertet, og så skal du være med og be, for Østerbo skal vi velsigne det stedet.
Det er en viktig del av dette bønneprogrammet, det kjenner jeg vi skal gjøre. Far i himmelen, jeg takker og priser deg for Hedda og for Vidar som er her nå, som representerer Østerbo. Arbeid som du har opprettet, som du har startet, far, i sin tid. Og i navn Jesus nå, så er vi mange som knytter våre hjerter sammen. Så kommer vi fram for den himmelske trone, i navn Jesus. Og så bøyer vi oss ydmykt og ber om at du skal velsigne Østerbo. Ber om at denne dagen så skal det merkes på Østerbo, at det er mange som ber. Og at vi løfter opp navnet ditt over det stedet, over alle lærere. Over alle som står i gjerning der, i tjeneste der. Bestyrere, saksbehandlere, musikere, miljøarbeidere. Alle i lærerjobber. Alle som har kommet inn og som har vært i rus i kanskje et langt liv. Som trenger din omsorg. Jeg ber om at din omsorg skal være over Østerbo på en spesiell måte. Vi velsigner Østerbo. Alle som nå ser, sammen med oss i studio, knytter en bønnelenke denne dagen. Og ber om at mange skal bli frelst. Du skal gjøre noe nytt på Østerbo. Du reiser opp Østerbo på en enda sterkere måte, Herre. Og ber for landstevnet til sommeren. Mange skal bli møtt av deg, Gud. Mange skal bli frelst, helbredet, og få et møte med deg. I Jesu navn. I Jesu navn. Ja, Jesus, jeg vil også løfte opp alle evangeliesentrene, men kanskje Østerbo, som ligger mitt hjerte nærmest, mest. At du er den som leder folk inn dit. Det er du som reiser opp de som er kommet inn og kommet inn med ødelagte liv. Og la du være et lys for dem, være ledestjerner. Vær med alle de som jobber der. Alt ifra øverste bestyrer og helt ned til ja, miljøarbeidere eller de som vaskeri og overalt. La de få lov å kjenne det at det er du som er sjefen der inne. Det er du, det er din ånd som styrer alt som skjer der inne. Det er gjennom måten du reiser opp folk på. Som gjør det at vi kan få lov å være et vittne for hvor store undre, hvor store ting du kan gjøre i folks liv. Ja, Jesus. Ja, Jesus. Takk. Takk skal du ha, Vidar. Og takk for deg som er med og ber. Det ble litt annerledes akkurat det her, men sånn er det noen ganger at vi får gjøre det litt annerledes når vi kjenner det blir sånn. Og jeg synes det var så fint når du kom inn på dette med Østerbo, hva det betyr disse senterne våre. Det er jo en sending fra Evangeliesenteret det her. Og vi har flere sentre, vi har inntakssentre, vi etablerer nye inntakssentre når vi etablerer nye kontaktsentre, mener jeg, hvor vi skal møte mennesker på gata. Vi trenger dine bønner for at vi igjen skal være med og velsigne der ute og be for deg. Tida går fort, og vi skal mot slutten også nå gjøre som vi alltid gjør. Jeg skal lese opp noen av de områdene som har kommet inn. Vi skal be for alt som har kommet, og jeg vet at mange av dere også har fått hjelp ved å ringe inn og fått snakke med noen. Men vi skal be for spesielt noen områder som jeg har skrevet opp. Det er mye kreft som har kommet inn bønneropen denne gangen. Og Gud er undrendes Gud. Vi kan be om at kreft kan forsvinne. Det er egentlig tre hovedområder. Kreft, og så er det fryktelig mye, veldig mye, angst og uro. Det er mye angst og uro og depresjoner. Og så er det dette med relasjoner som har ligget på hjertet mitt. Vi skal be om at Gud skal gjenopprette relasjoner. Mellom familier, mellom mennesker, mellom mor og far og barn, mellom bestemor og bestefar og barn, ektefeller, og så videre. Så er det en del, det er diabetes, det er stoffskifteproblemer, det er fordøyelsesbesvær, økonomiske ting, det er ikke så ofte jeg har nevnt, det er det. Ischias, noen som har hofter og ryggsmerter, i Jesu navn, jeg har tro på at noen skal få hjelp med ryggen din i dag. Du som har en skjev rygg, og du som plages i ryggen, det er forskjellige infeksjoner. Det er MS, det er en ung dame her, bare 24 år, som har tvillinger, som har fått MS, som jeg kjenner nød for i Jesu navn. ME, blodårer, øyne. En dame som har falt og slått seg, som har veldig smerter. Hjerteflimmer, lungebetennelser, slag og hjerteinfark. Nyreproblemer, astma. Brokk, kols. Da har jeg lest opp en del av de viktigste områdene som har kommet inn. Men vi skal gjøre som vi pleier, og da pleier jeg å si det sånn at han som er kongenes kongen og allmektige Gud, han er god til å lese. Han er bedre til å lese enn det jeg er, og han har lest alt, selv om vi har lest det. Så tror jeg på den kollektive bønn.
Jeg tror på det at vi står sammen. Det står at det to eller tre blir enige om å be om, skal vi få. Og vi er mer enn to eller tre. Vi er bare tre i studio, og så er vi mange der ute. Og vi skal gjøre som vi pleier. Vi skal legge våre hender på det. Og så skal du som ser på, nå skal du være med i dette bønnemøtet. Og så skal du rope til Gud, og så skal du som opplever at Guds kraft når hjemmet ditt, hjertet ditt, kroppen din, livet ditt i dag. Send inn en melding, ring oss, ta kontakt, så skal vi formidle noe av det som kommer inn. Det var, før vi gjør det, som jeg faktisk lese, det glemte jeg, det var en dame her, jeg glemte det, som jeg må få lese før vi ber. Det står, kan dere be for farmoren til barnebarna mine, at hun blir helbredet, det gjelder også kreft. Legen har gitt henne opp fordi kreften har spredt seg. Men hun opplevde at Jesus med sine engler viste seg for henne ved sykesengen, og hun ble frelst og døpt på sykehuset. Be om et mirakel at hun blir frisk, blir helt frisk igjen. Og det er jo fantastisk. Det viktigste av alt, vi skal be for dette. Men Jesus, han gjør ting i vår tid. Han har alltid gjort noe, men det er så herlig å fortelle om det. Der kommer han og møter denne dama i sykesengen med sine engler, og hun tar imot og blir døpt på sykehuset. Det er fantastisk. Det er gode nyheter. Det er det vi elsker i Evangeliesenteret, å dele gode nyheter. Nå skal vi be. I Jesu navn. Kan ikke du be litt først, Vidar? Så legger vi alle tre hendene på det. Ja. Så ber vi om at Guds kraft skal gå inn i ditt liv nå. Ja. Jesus, du ser og du vet. For du har allerede vært der. Du har vært der til stede når disse her bønnevnene ble skrevet, når det ble sendt inn. Du har sett hva folk sliter med. Ja. Du er den som er mektig nok til å fjerne angst. Du er den som er mektig nok til å gå inn og helbrede den kreften. Bare fjern den, få den ut. Jeg takker deg, Jesus, for at du er der. Du er legenes lege. Og så lenge du har fått 100% på innsida, så er du mektig nok til å fjerne alt dette her. Jeg takker deg, Jesus, for at du er der, og du gjør noe med det. Jesus, ja. Jesu navn. Ja, Herre Far, sammen med alle som ser, Hedda og Vidar og meg nå, så har vi lagt våre hender på dette, og alle som ser er med og legger sitt hjerte inn i det her. Så løfter vi det fram for den allmektige Gud. Du er den eneste som kan gjøre tegn under og mirakler. Jeg ber først og alt om frelse. Men jeg ber også om helse, Jesus. Og jeg ber om gjenopprettelse i navnet Jesus. Jeg ber om at det skal gå en nådestrøm nå, ut til alle disse som har ringt inn, alle som har sendt oss meldinger, alle som har tatt kontakt med oss, i Jesu Kristi Nazarens navn, alle som ser på. Jeg ber om at nå skal du komme med din nådestrøm, Herre, og berøre mennesker, frelse, gjenopprette legedom. Og jeg ber også for relasjoner. Jeg ber om at alle som er berørt, oss her i studio inkludert, teknikere, alle som jobber, alle som er her, alle som ser, som har problemer med relasjoner, jeg ber i navnet Jesus, gjenopprett. Jeg takker deg for dine løfter, far, om at de ugudelige, den som ikke vil tro, den som vil gjøre vondt, den må gi opp til slutt. For du kommer til å seire. Du kommer til å vinne den kampen, for vi setter vår lit til deg. Så velsigner vi alle som har sendt inn i Jesu navn. Amen. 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 Vidar og Hedda, tusen takk for at dere har vært med meg. Takk til deg som har sett på Evangeliesenter TV. Vi er tilbake igjen om en uke med nye vitnesbyrd og bønn for deg som er syk og mulighet til å ringe inn. Gud velsigne deg.